Skrotene holder stengt i dag, så vi tar av dynamoen, og vi drar til Steinkjer. For å sammenlikne dynamoen på Biltema. Fikses skal det. Skrotene holder altså firehjulukket i mange uker. Rett og slett. Så vi må bare dra til Steinkjer og kjøpe en universal dynamo. Fikse dynamoen. Det tok faktisk så lang tid, jeg måtte til Steinkjer og få til en ny dynamo ettersom skroten var stengt for ferie, sommerferie. Så vi måtte til Steinkjer og få til en ny dynamo fra Biltema. Den lader 100 ampere, men det skal holde. Og det tok også klart ganske lang tid for å prøve å tilpasse det hele, så den skulle sitte bra og ok. Men denne gangen sitter det enda bedre enn det enn fra før av. Vi har sørget for at dette her skal gå bra. Vi er tre stykker da, som er på tur til Oslo. Frode baki. I still don't know your name. We have been like together for 2 days almost, and still don't know your name. Kamil. Kamil. Mikhail. Eller Michael. All right. Da blir jeg kjent med en den. Og det er bra. Og vi er på tur til Oslo. Og det er litt sent på kvelden, så vi får se hva som skjer langs veien. Men jeg er helt sikker på at dette her blir en spennende tur. Ja, det er jo egentlig ikke noe mye å si om dag... Er det dag 28 eller dag 29? Det vet jeg ikke akkurat nå. I hvert fall har hele dagen gått på å fikse bilen, og så hele... Eller store deler av natta har det gått på å kjøre. Nå kommer vi oss til Elverum, til Elkroa, og så kvelder vi der for noen timer, før vi fortsetter videre. Frode, min beste venn og medhjelper, er jo med. Han hjelper mye til Polarekspressen, og sammen skal vi på ACDC-konsert. Det er ren grei nå, sånn sett. Litt kaldt da. Det blir en litt sånn MacGyver-fix på den dynamoen. I stedet for en strammer så står det en kjetting der. Jeg skal lage en liten video og forklare deg senere hvordan det kom til.